Velkommen. Vi skal nå se på uavhengige og avhengige hendelser. Til slutt skal vi se på en regel som kalles for produktsetningen. Den bruker vi når vi gjør flere forsøk etter hverandre. Vi tar utgangspunkt i en flosshatt som vi har fem lapper. Lappene er merket med tallene 1-5. Og så skal vi finne ut sannsynligheten for å trekke en eller flere av disse lappene. For å trekke en lapp, så bruker vi den gode gamle regelen med antall gunstige utfall delt på antall mulige utfall. La oss definere oss to hendelser. Vi tenker oss hendelse A. Det er å trekke lappen som er merket med 2. Og så definerer vi oss hendelsen B. Det er lappen som er merket med 4. Så legger vi alle fem lappene opp i flosshatten. Og så skal vi nå trekke lapper. La oss først se hva er sannsynligheten for å trekke lapp. Hendelse A, altså trekke lapp 2. Jo, det er ett gunstig utfall, det er kun én lapp som er lapp nummer 2, og det er fem mulige utfall. Så sannsynligheten for hendelse A er altså en femtedel. Hvis vi nå skal trekke lapp nummer 2, og vi ønsker at det skal være hendelsen B, så er det to muligheter er sånn. Det ene er hvis forsøket er slik at vi putter den første lappen tilbake. Altså, hvis vi legger tilbake den første lappen vi har trukket, da er sannsynligheten for hendelse B, antall gunstige delt på antall mulige, så ett gunstig utfall, delt på fem mulige. Så hvis vi legger tilbake den første lappen vi har trukket, så er sannsynligheten for å trekke lapp nummer 4 i andre forsøk en femtedel. Men hvis vi ikke legger tilbake, altså bare fortsetter å trekke, da blir ikke sannsynligheten for hendelse B det samme. Da må vi justere den. Så hvis vi ikke legger tilbake, så er sannsynligheten for hendelse B fortsatt antall gunstige 1. Men denne gangen så er det bare 4 mulige utfall, for vi har jo allerede trukket og lagt vekk en lapp. Så hvis vi legger lappen tilbake, så kalles det for et uavhengig forsøk. Hvis vi ikke legger lappen tilbake, da er forsøket avhengig av det som har skjedd før, og kalles da et avhengig forsøk. Når vi nå skal gjøre flere forsøk, så er det en ganske enkel regel for å regne ut totalsannsynligheten for dette. Og det bruker vi det som kalles for produktsetningen til å finne ut av. Og produktsetningen, den sier som følger. Hvis vi gjør en serie av forsøk, setningen sånn, den gjelder når vi gjør en serie av forsøk. Og det betyr at vi gjør flere forsøk etter hverandre. Da er totalsannsynligheten for at den ene hendelsen og den andre hendelsen skal inntreffe, det får vi rett og slett ved å gange sammen delforsøka, sannsynligheten for hver hendelse.
B skal det være der. Og så hvis vi gjør to forsøk, så tar vi og finner ut sannsynligheten for det første forsøket, og så ganger vi med sannsynligheten for det andre forsøket. Og i vårt tilfelle så kan vi regne ut totalsannsynligheten for å trekke først lapp 2 og så lapp 4. Det gjør vi på denne måten her. Sannsynligheten for å trekke, eller for hendelse A og B, når vi legger tilbake lappen. Ja, da er det sannsynligheten for hendelse A ganget med sannsynligheten for hendelse B. Og det var da en femtedel ganget med en femtedel, som er lik 1/25. Vi kan også bruke produktregelen på avhengige hendelser, men da er det veldig viktig at vi bruker den korrigerte sannsynligheten på hendelse nummer 2. Så igjen så kan vi regne ut sannsynligheten av hendelse A og sannsynligheten av hendelse B. Så ganger vi de med hverandre, men denne gangen så er sannsynligheten for å få lapp nummer 2 i første forsøk 1/5, så det er likt. Men nå må vi bruke den korrigerte sannsynligheten, fordi å trekke lapp nummer 2, og at den skal bli 4 nå, er nemlig 1/4. Da ser vi at dette her er 1/20, som er totalsannsynligheten for først å trekke lapp nummer 2, deretter trekke lapp nummer 4, når man ikke legger tilbake lappene.